ikke vet om hjernen? Er ikke det meste da? Ja. Nei, men det vel litt sånn at altså vi vet jo ganske mye om hjernen, men vi vet vel mest på en måte bare separate biter da. At det som har vært, og på en måte delvis fortsatt tradisjonen, at forskere zoomer seg inn på en liten bit og finner at her var det en sammenheng med liksom de molekylene og liksom dette her. Og så jo bare hjernen ekstremt kompleks. Så hvordan henger den lille biten du har studert sammen med på en måte hele mennesket? Det jo det store spørsmålet. Og kanskje modellering da vil kunne komme og liksom bidra litt mer til å flette alle disse bitene sammen. Ja. Og så det så vanskelig å altså hjernen sånn kompleks, både sånn, altså den fysisk kompleks, det mange celler og mye som skjer, men også bare det at vi lever jo over så lang tid, og hvordan det liksom denne, altså de interaksjonene vi har nå da, hvordan, altså kan det påvirke meg når jeg blir gammel? Kanskje det, kanskje jeg vil ha et minne da, om dette her om 40 år, og hvordan henger egentlig kanskje du husker denne podcastopptaket. Kanskje det ligger Marte Julie på gamlehjem. Ja, det som skjer denne timen, det husker jeg om 40 år. Altså, sånn, det jo noen sånne ting man husker. Hvis det har skjedd et eller annet veldig dramatisk nå, taket falt ned, liksom, så vil du huske det helt sikkert om 40 år. Ja. Men det på en måte, det legger på kompleksiteten da. At du har de der ulike liksom, tidsskalaene, som vi liker å kalle det. Det skal jeg si sånn, det jo riktig at vi sliter med å få disse ulike skalaene til å henge sammen. Men du kan si det sånn, vi skjønner ganske mye mer om hvordan enkeltnerveceller mottar signaler, elektriske signaler fra andre nerveceller, hvordan de liksom behandles av en nervecelle og fører til nye signaler. Der vet vi jo ganske mye. Eller der vet vi, det liksom litt sånn der har vi litt sånn forankringspunkt i forståelsen. Og så har man på en måte mindre, mens det derfra fra dette nervecellenivå opp til nettverksnivå, vet man mye mindre. Man vet i prinsipp hvordan det koblet sammen, men så det sånn at hver enkelt nervecelle mottar kanskje signaler fra 10 000 andre nerveceller. Så dette veldig komplekse, hvordan dette nettverket fungerer i fellesskap, det skjønner man jo, det har man store problemer, det har man begrenset forståelse av. Men der det jo et sted hvor modellering da kan være spesielt viktig, tror jeg. Hva slags regnekraft vil vi trenge for å lage mer nøyaktige modeller? Ja, nei, vi skulle gjerne hatt hvor mye regnekraft som helst, altså. Fordi det som vi ser nå med disse, for eksempel med disse modellene som har, kan si, 100 000 nerveceller, det hadde vært veldig kult å kunne gå opp til 1 million, 10 millioner, 100 millioner, egentlig opp til 100 milliarder. Nå vil ikke det løst alle problemer, altså. Det vil ikke. Altså, det ikke bare å putte ting på en computer, og så kommer liksom ånden ut av maskinen, liksom. Men det hadde gjort det veldig mye lettere å gjøre forskning, fordi at det vi gjør når vi lager disse modellene, jo at vi setter opp denne nettverksmodellen 100 000 nerveceller, for eksempel. Og så det veldig mange sånne, altså det som kalles modellparametre, ting som beskriver hvordan liksom, detaljene i modellen. Og ofte ønsker man å simulere for veldig mange varianter av modellen for å kunne sammenligne med eksperimenter. Hvilke modellversjon som passer best på eksperimenter. Så det ikke bare at du skal kjøre det en gang, du skal kjøre det mange ganger. Og det har veldig mye regnekraft. Mange superdatamaskiner som kunne gjøre det effektivt. Og så det også det at hittil når vi da simulerer for eksempel et nettverk av nerveceller, da, så simulerer du kanskje noen sånn sekunder av biologisk tid. Så vi bruker kanskje for å simulere da 100 000 nerveceller, hvordan de utvikler seg over 10 sekunder. Så trenger du kanskje mange timer med datamaskinkjøring på superdatamaskinene. Men det en del ting som skjer i hjernen på lengre tidsskala enn 10 sekunder. Spesielt det med sånn læring, at nettverkskoblingene endres. Kanskje det kan være over minutter og timer og dager for en saks skyld. Så det å også kunne kjøre disse modellene lenger frem i tid,
lengre tid, liksom, hadde også vært veldig nyttig. Da. Mm. Så det hadde vært, så det er nesten ingen grense for hvor mye regnekraft som hadde vært nyttig, egentlig. Altså. Mm. Men er dere, altså hvor realistisk, ja, hvor mye regnekraft kan vi egentlig få? Jeg er ikke helt sikker. Nå driver man jo sånn, og det har jo litt med å gjøre med disse, at nå har disse gått i retning at du får, i stedet for at én sånn CPU har blitt veldig mye raskere, så har det mer vært at du har fått flere og flere CPU-er som er koblet sammen slik at du kan sende liksom arbeid, ja, sende programmet, kan liksom spre arbeidet mellom mange CPU-er. Så sånn sett, hvis du bare får flere og flere sånne CPU-er du kan sende til, da, så kan du jo liksom spre arbeidet mellom dem. Så jeg vet ikke om det er noe sånn prinsipielt øvre grense egentlig for hvor mange sånne CPU-er, eller hvor stor den kan bli, sånn, hvor mange som kan dele på arbeidet. Det vet jeg ikke. Og det skjer jo hele tiden utvikling på det feltet, innenfor sånn supercomputerfeltet. Ja, vi kan jo håpe på at det blir noen sånn kvantemaskiner. Ja, men problemet er liksom med kvantedatamaskiner at det er ikke helt, jeg satt meg litt inn i det, jeg har hørt noen podcaster om det, at det er ikke en sånn, jeg trodde at det er ikke bare at det plutselig går veldig mye fortere at du kan kjøre alle de gamle programmene på nytt. Da. Det er bare noe helt bestemt. Det å lage dataprogrammer, algoritmer, som kan utnytte denne kvantegreia, kvanteegenskapen, er ikke så lett. Da. Så det er ikke så mange ting som så jeg vet ikke om man kan kjøre disse nettverkene, liksom, ja, hva slags type programmer man vil kunne kjøre på disse kvantedatamaskinene. Så man har jo denne algoritmen for hvordan man kan dele opp tall, finne primtall, sånn faktorisering. Man finner et stort tall som er produkt av primtall, kunne gjøre den der og finne hvilke primtall den kommer fra. Og det er en egen algoritme, men den tror jeg helt sånn, som jeg har forstått, den er ganske sånn spesifikk akkurat for det problemet. Det er noe helt spesielt med det problemet, som gjør at som man har greid å utnytte. Så det er en briljant løsning, men det er ikke noe som hjelper oss i utgangspunktet. Hvordan har hjerneforskningen forandret seg fra da Gaute startet til nå? Ja, det har forandret seg, vil jeg si, ganske mye. Altså, jeg husker når jeg begynte, jeg jobbet jo med, som jeg nevnte, tok liksom en doktorgrad i fysikk, med sånn kvantefysikk. Og så var jeg ferdig i 1991, og så dro jeg til USA og var sånn forsker der i San Diego, på universitetet der. Og der var jeg liksom interessert til hjerneforskning. Ja. Jeg delte leilighet med en annen nordmann, Anders Dale, som jeg da ble god venn med, og er veldig god venn med, og som jeg også har samarbeidet med siden. Så da bestemte jeg når jeg kom tilbake til Norge, jeg fikk en stilling først ved Universitetet i Tromsø, før jeg da var der i 2 år, og så kom ned til NMBU på Ås. Men det jeg husker, da fantes jo knapt nok lærebøker liksom, i computational, altså nevrofysikk. Den første kom faktisk, husker jeg var på en sånn der 4 ukers kurs utenfor Boston, innenfor dette som heter Methods in Computational Neuroscience. Da kom det en bok, husker jeg, som het noe sånn, ja, som hadde med seg matematisk modellering. Men det var den første som kom da. Som var litt sånn generell og tok opp mange ting. Så det var da, og det er jo 25 år siden. Og etter det har det jo kommet mange nye bøker, og det er mange flere som jobber med det. Fortsatt er det jo en minoritetsaktivitet i hjerneforskningen, men det har skjedd veldig mye på det. Jeg vil si at det kommer mer og mer at du kan si unge nevroforskere, også de som gjør eksperimenter, innser nå, tror jeg, flere og flere av dem, at du må liksom inn med den modelleringsbiten for å kunne drive top-notch nevrovitenskap. Da. Så det har skjedd veldig mye med kulturen og metodene som brukes. Men jeg håper at den forandrer seg, fortsetter å forandre seg, for fortsatt er det liksom en skjevfordeling, synes jeg, da, i hvordan ressursene brukes i hjerneforskningen. Vi burde fått inn flere modellerere, både fysikere og statistikere. Ja, hvordan ble du hjerneforsker? Ja, altså jeg har
egentlig aldri hatt noen sånn der veldig klar plan på å bli forsker. Og jeg har heller ikke vokst opp i noe sånn. Altså, jeg kjente ingen forskere da jeg var liten. Og det er litt tilfeldig at det ble hjerneforskning. Jeg tror ikke det er så tilfeldig at jeg ble fysiker i utgangspunktet. Og det som virkelig det som jeg identifiserer meg som, da, det er fysiker. Og begynte å studere det, kanskje litt fordi jeg hadde en slags sånn dragning mot disse naturlovene, da. Og så var det faktisk at jeg møtte deg, for at jeg hadde deg, altså jeg har tatt doktorgrad med deg, men jeg hadde deg også som masterveileder. At jeg ble liksom introdusert for liksom fysikere drev med hjerneforskning. Og sånn jeg kom inn i det, da. Og det er jo sånn, jeg synes det er altså jo mer jeg lærer om det, og jo mer jeg holder på med det, jo mer på en måte spennende blir det. Men i utgangspunktet var det litt tilfeldig at det var akkurat det det ble. Og jeg har fortsatt litt sånn ja, nå har jeg tatt en doktorgrad, nå jobber jeg som forsker, men jeg er fortsatt litt sånn, jeg vet ikke akkurat hva jeg skal gjøre om 20 år, på en måte, selv om det er veldig gøy å være forsker. Ja, nei, det var jo litt, ja, altså jeg ble jo litt, det var litt mer, altså jeg jobbet jo med en annen type fysikk da, med faste stoffers, eller sånn, ja, faste stofferfysikk, sånn kvantefysikk. Og så dro jeg til USA som etterdoktorgrad for å forske som sånn postdoc, som det du er nå da. Og da var det at jeg kom borti den hjerneforskning via han Anders Dale, da, en nordmann som tok doktorgrad innenfor hjerneforskning der borte. Og jeg synes jo det var veldig, for jeg trodde at det var ting som ikke fysikere kunne jobbe med egentlig. At det var liksom krevde noe helt annet. Jeg hadde ikke tenkt så mye på det heller egentlig, for sånn det var litt sånn. Så da ble jeg jo sånn, og det er jo noe veldig spennende med hjernen da, det at det store mysteriet i universet synes jeg det er hvordan en gruppe atomer kan bli bevisst seg selv, som mine karbonatomer har blitt. Dine også, vil jeg tro. Så det skjønner jeg i grunnen ikke noe av, og det er jo på en måte, på et eller annet måte så oppstår dette her da i dette nettverket av nerveceller, eller menneskeceller. Så, og det er et virkelig mysterium, så det er gøy å jobbe med noe som er liksom på vei mot det, en forståelse av det da kanskje, det synes jeg er gøy. Så da jeg kom tilbake til Norge, til Tromsø, og det er jo det i Norge som var en stor fordel for meg, og jeg mener også for liksom, også for norsk vitenskap, da, at da i Norge, så når du får en førsteamanuensisstilling, så er det en fast stilling, så da kan du forske på hva du vil. Og da bestemte jeg for å skifte til nevroforskning fra den. Jeg fikk liksom jobben basert på det jeg hadde gjort innenfor kvantefysikk og sånn. Ja, og så, det var da du byttet over? Ellers hadde det vært litt, for hvis det hadde vært sånn der tenure track, som det heter, sånn at du får en prøvestilling på noen år, og så skal vurderes etter noen år, så er det mye vanskeligere å skifte, for da, det er klart det tok noen år før jeg skrev min første artikkel om hjerneforskning. Men da var det sånn, da satte du i gang og på en måte lærte deg selv det du trengte da? Ja, og så dro på kurs og leste meg opp, og ja. Så, men du ansetter vel også forskere som har doktorgrad i andre ting enn hjerneforskning? Til å, altså matematikere og fysikere og sånn, til absolutt. Å gjøre hjerneforskning? Ja, fordi det er en sånn, hvis du ser på de som er utdannet, i utdannelsen så har du da, altså vi er jo på en måte litt sånn ukonvensjonelle i den forstand i forhold til sånn det som har vært vanlig. Det er at vi bruker metoder fra en type disiplin, fysikk, matematikk, informatikk, til å studere såkalte hardere realfag, til å studere problemer knyttet til biologi og medisin, altså hjernen. Så, og faktisk er det å kunne verktøyene er enda viktigere. Hvis du ikke kan disse verktøyene, fysikk og matematikk, så kan du ikke gjøre den type forskning som jeg gjør da. Eller som, ja, ikke sant? Og da, mens
For da er det mulig i hvert fall det er selvfølgelig for aller helst burde du hatt begge deler da. Ikke sant? Du har hatt kunne verktøyene og også kunne kjenne til hjernen. Men jeg har funnet ut at det er lettere, liksom, det viktigste er å ha verktøyene på plass for å gjøre akkurat den forskningen som vi gjør i vår gruppe. Og da så da blir det jo at veldig mange som har tatt både doktorgrad og forskerstillinger hos oss, har ikke hatt en bakgrunn i hjerneforskning fra før. Noen har det da. Men ikke du for eksempel. Ja. Så du var en outlier. Ja. Eller i hvert fall. Føler du deg smart? Det der er litt sånn rart spørsmål, for det er klart at svaret er jo egentlig at for altså, sånn med ting da, det er jo ting du forstår, det synes man egentlig er ganske greit, og så er det masse de ting man ikke forstår, det synes man er vanskelig. Så det er vanskelig liksom, uten å sammenligne deg med andre, og si noe, liksom ha noen følelse av, hvis du vokser opp på en øde øy da, helt alene, Mowgli liksom, eller hva det var, så er det vanskelig å selvevaluere hvor smart man egentlig er. Jeg tror ikke man føler seg, det er vanskelig liksom å føle seg, når man har et sett av ting man ikke forstår, så føler man seg ikke spesielt smart kanskje. Men så kan man jo også, det er klart at hvis jeg ser på meg i forhold til andre folk, så er det jo en del ting jeg har lært meg, og det er en kombinasjon selvfølgelig at jeg hadde kanskje da, ikke sant, visst talent innenfor sånne matteting, og så har jeg også jobbet med det, at det som jobb siden jeg var 18 da. Det ville vært rart hvis jeg ikke hadde lært meg en del av det. Mens andre ting, ikke sant, med andre ting er jeg jo ikke noe flink på eller smart på det, jeg kanskje ikke har noe talent eller har øvd meg på da. Så det er jo veldig sånn sektoravhengig da, ikke sant? Eller det er visse ting du... Hva med deg? Nei, altså det jeg synes kan være noen ganger litt slitsomt da, med å forske, det er at det handler så mye om å gjøre ting som man ikke er ekspert på. At det gjelder ikke egentlig bare når man forsker, men også det å bare være student da. At det liksom hele tiden så skal det komme du er endelig ferdig med eksamen, og så skal du plutselig lære deg noe helt nytt som du ikke kan noe om da. Og også sånn nå når jeg fortsatte å forske, at altså hele tiden tre ut av liksom tre et steg videre da, ut fra den ekspertisen som man har. Og det gjør at jeg ofte kan føle meg veldig motsatt av smart. Men det er også, vil jeg si, det aller beste da, med å være student og det å være forsker, at du faktisk får den muligheten til å kunne lære så mye nytt og utvikle deg. Så jeg vil si at liksom, hvis du liksom klarer å stå i den følelsen da, av at du ikke liksom briljerer, men faktisk ikke skjønner ting, så er det så mye belønning da, å få til slutt da, synes jeg. Så tror jeg også ofte sånn, synes jeg det snakkes, altså dette med, det er ikke liksom smarthet eller intelligens på flatmark eller hva noe det betyr, jeg vet ikke helt hvordan man, som skiller folk mest. Altså det som er den store forskjellen på meg og en som ikke er professor i fysikk, er at jeg faktisk jobbet med fysikk siden jeg var, ikke sant? Hele mitt voksne liv da. Så det er noe man har lært seg. Og det er det jo også innenfor eksperter innenfor alle slags yrker eller aktiviteter. Jeg føler at man jobber det først og fremst, det er det de har. En som har danset zouk siden jeg var 18 på heltid, ikke sant? Er veldig mye bedre i zouk enn de aller fleste. Men det er fordi personen har danset zouk. Så først og fremst da. Så jeg tror man liksom legger... Jeg har ikke danset det så lenge, men jeg har kanskje snakket om det som om jeg har danset det hele livet. Så det er veldig forskjell, så jeg tror liksom det er mye mer talent. Det er liksom ikke... Talent er en startpunkt, men det er liksom først og fremst hva man har jobbet med, eller jobb man har gjort, som liksom som bestemmer hva man... Og så må man passe seg litt også for hvem man sammenligner seg med da. For at jeg kan jo innimellom tenke sånn,
Jeg mangler helt oversikt, og hvorfor har jeg ikke fått med meg det og det, og sånn, og så kom jeg på at men nå sitter jeg egentlig og sammenligner meg med Gaute. Gaute har vært professor i 20 år. Jeg håper han liksom har fått med seg litt mer enn det jeg har gjort. Ja, det burde vært noe annet, hadde vært skuffende, synes jeg. Ja. Ja, nei, det er veldig sant, for det jeg husker, Nei, men så husker jeg, altså, jeg husker også tilbake fra studietiden ting, noen konkrete øvinger jeg hadde oppe i Trondheim, og jeg husker jeg ikke skjønte noen ting. Og på noe som jeg nå liksom underviser og synes jeg er ganske opplagt. Ja. Så poenget at det som er forskjellen er jo ikke at jeg er blitt noe smartere siden den gang. Forskjellen er at jeg har lært meg det, liksom. Det er det som forskjellen er. Ja. Og spesielt det tror jeg faktisk er riktig, det med at du får en sånn veldig, at du blir flinkere rett og slett ved å jobbe med en ting, da. Og det jeg hører som folk si at fysikk, men det er så intuitivt. Jeg synes det er ganske mye i fysikken som ikke er intuitivt i det hele tatt. Ja. Men du må jo bygge opp, altså du bygger jo den intuisjonen da, ved å faktisk trene på det og lære deg de reglene som fungerer og sånn. Så jeg tror i hvert fall det er ikke mange som synes kvantefysikken og tolkningen av bølge- og partikkelgreier, at det er intuitivt. Nei. Det er i hvert fall, det er jo sånn, det var jo det jeg jobbet veldig mye med, det var det jeg jobbet med før jeg tok jo doktorat på det. Ja, før jeg begynte med hjerneting. Ja. Og det etter hvert, og da måtte man jo, hvert så fikk jeg en slags intuisjon om det, men fordi at jeg var vant til å håndtere at noen ganger må du tenke på det som en bølge, og noen ganger som en partikkel. Ja. Vil dere anbefale andre å bli forskere? Ja, kan jeg vel svare på det. Ja. Men det kommer jo selvfølgelig det kommer jo selvfølgelig an på hva du er interessert i, da. Ja. Men jeg vil virkelig anbefale andre å ville bli forskere. Men jeg tenker også det at man trenger ikke å bestemme seg så veldig med en gang. Og i hvert fall ikke når man er 19 år. Når du skal begynne på universitetet, så trenger du ikke å liksom tenke at jeg skal begynne på dette fordi om 25 år så skal jeg bli professor. Nei, det er i hvert fall, det er sant. Så man må liksom finne litt hva man underveis liksom, i prosessen, hva er det egentlig trives med, og hva er det egentlig er jeg villig til å... Det er klart, det er jo, hvis du tenker på, nå er jo forskere så mange ting da, eller mange, ikke sant? Så du kan jo, mange av våre doktorgradsstudenter som har gjort utmerkede doktorgradsarbeid, har jo gått over i jobber med forskjellige typer programmeringsting og nye prosjekter i industrien, og ønsker det. Så det er jo og da jobber med forskning der, så det er så mange, men det er fordi at det er jo sånn, hvis det eneste du har som mål er å få en fast stilling eller bli professor, så er det jo da, det er jo litt sånn at det er ikke nok professorstilling til at alle som tar doktorgrad kan bli professor. Men nå er det mange andre ting du kan, for eksempel her på Simula. Her er det jo forskere som ikke sant, folk som driver med forskning, men som ikke er professorer. Så det er jo en sånn, så man må liksom finne ut hva man egentlig vil, og det er klart det er en perioder så må man jo jobbe ganske mye. Og vil man det? Det vil man kanskje. Det er liksom litt opp. Men det er jo veldig fantastisk med vårt fag, da, sånn fysikk og matematikk, at det er på en måte veien ut er ganske kort, da, eller sånn, det er ikke, selv om du tar en doktorgrad, så er det veldig mange andre muligheter du har, som ikke er å forske. Sånn at man er jo ganske fri til å liksom utforske hva man har lyst til. Det er veldig sant. Når man har hvis man lærer disse metodene i matematikk og fysikk og informatikk, så er det mange som det er etterspurt også utenfor akademia. Så vi er litt privilegerte sånn. Ok. Skal vi ende på den? Ja. Nei, men takk for besøket, Gaute. Takk for at du bare hyggelig.